det er en lang og kjedelig sekvens det. Greit å ha litt musikk på, kanskje. Men nå vi vel øyeblikk ute av elvetunnelen. Men ute, altså elven ikke så lang eller brei, så det, vi kommer jo ut langt oppe på land. Voldsomt sent ut allerede i forhold til planlagt tid, så